Hei, jeg er Runa. Yay. Barn og ungdom. Vi blir diskriminert for hvem vi er, liksom, uten at noen som helst egentlig legger merke til det. Det kan være vanskelig for oss selv å legge merke til det også. Selv om vi får den lille klumpen i magen, men vi skjønner ikke helt hvorfor. Den klumpen får man ofte på skole. Skolen. Da jeg skulle komme ut for cirka et år siden til klassen min, så kom jeg ut til lærerne mine først. Og de var jo egentlig mest bekymret for hva elevene ville si. At liksom de er barn, barn forstår ikke. Men det var kanskje lærerne som ikke forstod, eller som forstod mindre. Fordi de sa ting som, men du er jo så ung, hvordan kan du vite det? Det kan jo bare være en fase. Og sånn, er du sikker? Og ja, jeg er jo det. Og om jeg plutselig finner ut at, nei, jeg liker en gutt, så liksom, ok, sure. Jeg kom ut i klassen min, det gikk fint, yay. Og folk har brukt kjeldsord da, som jævla homo og hockey, og om en gutt har langt hår, så sier du sånn, æsj, er du trans? Eller sånn, æsj, er du jente? Og liksom, det er ingen lærere som liksom reagerer om jeg sier til dem at liksom, hei, jeg hører det her i friminuttene hver dag, dere må gjøre noe med det. Så sier de sånn, ja, vi skal snakke med dem, men de gjør jo aldri noe, så jeg går selv bort i friminuttene og sier at, hei, ikke gjør sånn. Du tuller kanskje bare, men det er ikke alle som skjønner det. Og de slutter. Barn forstår. Snakk med barn. Det er viktig. Og så er det filmer. Det er et tema jeg vil ta opp, fordi det er viktig. Ofte så kan ikke jeg akkurat liksom... Jeg føler ikke at jeg kjenner meg igjen i filmer da. Ofte så er det liksom porno, eller så dør en av de skjeve, eller blir alvorlig syke, eller så er det noen som er utro mot den andre. Det er liksom, det er skjeve filmer. Jeg har sett tre filmer, tror jeg, som er bra med skjevt tema. Det er Pride, Imagine Me and You, og Bare I'm a Cheerleader. Det er sånn tre bra filmer, se dem. Du vil like dem. Altså, det med porno, jeg tror det er at liksom, det er veldig mange som bare forbinder det å være skjev med sex. Og det er jo ikke sånn for meg som er 12 år, så er det ikke sånn når jeg tenker på jenter så er det sånn... Nei. Det er mye mer en identitet for meg enn en seksualitet. I hvert fall nå. Så liksom, det er som om liksom, skjev er lik voksne personer, er lik sex, er lik veldig støtende for meg, som er en baby. Det var vel egentlig bare det. Ja, det var ikke litt, da. Runa, jeg har lyst til å spørre deg, altså det du sier om barn og ungdom, de gir oss ganske mye håp da, når de tar det å være unge og lesbisk mye, mye enklere. Men hva i all verden kan vi gjøre med de voksne da? Altså er det veldig bekymringsfullt dette med at det var lærere spesielt? Ja, snakk med de voksne også. Man må bare snakke masse der. Snakk liksom, og spør. Men likevel tenk litt over spørsmålene dine. Sånn liksom, om du da tenker liksom sånn, men hvorfor er du det? Så kan du jo da tenke selv, men hvorfor er jeg hetero? Nei, det vet jeg ikke. Det er sånn jeg er liksom. Stilte læreren din spørsmål, hvorfor er du lesbisk? Nei, men det har vært elever da. Ja. Eller noen barn som er sånn, men hvorfor er du det?
Men hvordan gjør du det? Mm. Ja, det har jeg fått spørsmål om også et par ganger. men vil du si, altså, det ligger jo et ganske stort ansvar hos læreren også. Ja. Altså, bidro de noe som helst til at dette ble snakket om litt enklere i klasserommet? Ja, jeg har en veldig, veldig bra lærer på trinnet mitt da, som hjalp, som var sånn, det var han første jeg kom ut til, og jeg kom ut til klassen i timen hans, og han var sånn, han liksom bare gled inn i timen liksom, fordi vi hadde om liksom samfunnet vårt og forskjeller på familier og sånne ting, og da bare liksom, og så vil Runa si noe, jeg er lesbisk. Og så var det greit. Ja, og så var det ferdig. Og så var det liksom en som sa sånn, æsj, men han sier jo æsj når en gutt og en jente holder hender også. Og så er det en som var... Og så var det en som var sånn, hva er lesbisk? Ja, så det av og til så kan det være den ene som gjerne gjør en litt forskjell da. Ja. Men du har en lærer til. Som også gjorde en ganske stor forskjell. Ref kles, det er også et kvantere klesplagg. Ja, eller vi hadde en vikar en gang da, i femte klasse, som da kom og han fikk lov til å ha på seg da et kjørt og ha håret på liksom jentemåte. Og gå med liksom jenteklær og sminke. Ja. Da ble jeg veldig glad at skolen faktisk lot han gjøre det. Det er en rollemodell det også. Flott. Tusen takk skal du ha, Runa. Vi skal juble på det. Nå har vi mikrofoner overalt på oss. Vi skal flytte opp denne mikrofonen her til ombud Hanne igjen, som skal si litt om hva vi tenker videre. Takk, Hanne. Ja, la meg få lov til å starte med å takke deg veldig, Runa, for en veldig åpen og ærlig beretning om noe som er litt bekymringsfullt når du forteller om skolen din, jeg skal komme tilbake til det. Jeg vil gjerne takke panelet, og takke Helle for den presentasjonen vi har fått. Og så har jeg lyst til å si litt noe om hvordan vi jobber med disse tingene. Vi jobber nå med en monitorering av de sosiale mediene knyttet til hatefulle ytringer. Vi vet at de anmeldelsene som kommer til politiet på hatefulle ytringer er en stor overrepresentasjon innenfor dette området. Sånn at det å få frem og få belyst hva skjer egentlig der ute, for på den måten å komme noen anbefalinger inn i forhold til blant annet regjeringens handlingsplan og så videre, er viktig. Så kommer vi også til å se på faktisk hva som skjer med den handlingsplanen. Vi var jo sammen når den ble presentert i fjor, og vi var meget kritiske til innholdet, men i hvert fall det innholdet som er der, bør i hvert fall sørge for faktisk bli gjennomført. Så det å følge med på det og komme med anbefalinger er en av de tingene vi gjør. Så ble det sagt noe veldig viktig her, mener jeg, knyttet til både dette med anmeldelser, oppfølging av hatefulle ytringer, og dette knyttet til straffelovens vern i forhold til transpersoner. Og det var vel Anne som sa dette, og jeg tror mange kan stille seg bak det, at det er jo på en måte litt her, ikke sant? Da beveger vi oss her. Og vi vet at for veldig mange mennesker så er det å anmelde noe, det er en utrolig terskel. Og veldig ofte så fører jo ikke, og det er jo det som det er kanskje en av grunnene til at det er, det fører ikke anmeldelsene til noen ting som helst. På samme måte som det som vi har vært inne på, skille mellom de lovlige og de ulovlige hatefulle ytringene. Så det handler om å gjøre noe på helt andre plan, og der kommer litt din skole- og lærerhistorie inn. Og da synes jeg nettopp poenget er at vi har et virkemiddel gjennom SEDA, hvor vi har et virkemiddel gjennom hele tilsyns- og pådrivervirksomheten vår. Jeg takker for dette også med å ta opp dette med at Europarådet faktisk er de som har tydelige ting som vi kan bygge arbeidet vårt på. Og det handler om stereotypiene. Det handler om det trange rommet som er der. Og vi har brakt inn for SEDA, altså kvinnekommisjonen SEDA, i vår rapport nå, og som vi skal høres
eller vi skal, det skal være en høring til høsten, hvor vi har muligheten for å forme litt hvordan vi snakker om det, for å få noen knagger som vi kan henge pådriverarbeidet vårt på. Jeg opplever at det er lydhøre for at vi kan få frem liksom, hvor er myndighetene, hvor leverer ikke Norge, for å få noen uttalelser derfra som vi kan bruke. Og jeg opplever faktisk at det å snakke om stereotypier igjen er på en måte, samfunnet er litt klart for å snakke om det igjen, for at jeg tror folk har fått det litt i fleisen, at vi er tilbake på veldig mange skritt når det gjelder de trange kjønnsrammene. Og så jobber vi i forhold til skolen og utdanningssystemet. Vi er inne i et godt møte i går med utdanningsdirektoratet, som jobber med nye rammeplaner knyttet til menneskerettigheter i skolen, både når det gjelder undervisning i menneskerettslige prinsipper, men også at skolehverdagen skal ta vare på, altså skal være i tråd med menneskerettslige prinsipper. Og der vil vi jobbe nettopp i forhold til, for jeg tror du har helt rett, det er det jeg hører også veldig ofte, at barna, de har en holdning til dette som funker. Det funker, mens det er skremmende hvor mye kunnskapsmangel og usikkerhet og dumhet det av og til er, eller kanskje ikke bare av og til, ganske ofte, hos voksne, og da enda mer alvorlig når det er hos lærerne, som på en måte er de som skal som stå der og være i klippen og sørge for at tingene fungerer bra. Vi var nettopp i en barnehage, på et besøk, en barnehage, Frognerkil barnehage, tror jeg, i Oslo, som er en fantastisk barnehage. Vi har en film, den burde vi ha vist egentlig, men vi får ikke gjort nå, som er bygd på liksom en helt sånn, har bare bøker hvor man, hvor det ikke er sånn gutt og jente, rosa og blått, og har helt, en veldig filosofi, har brukt rosa kompetanse til å hjelpe seg veldig å utvikle denne pedagogikken, er gode på å ta tak i foreldre som sier at du kan ikke gå med kjole her. De sier at gjennomgående når barna sier det, så er det ikke barna som sier det. Barna er stemmen til foreldrene. Og da går de på foreldrene på en klok måte, for at hvis du sier sånn, så funker det ikke. Men de har ikke noe. Det vi jobber nå med er jo å prøve å få den barnehagen som et godt eksempel som vi kan få bygget ut, begynner med Oslo, begynner kanskje bare med den bydelen, for de har en barnehage som er god. Hvordan kan vi gjøre for at det er et eksempel som sprer seg? Det kan synes litt lite, men det er sånn vi må jobbe systematisk for å få tingene på plass. Og så var dere jo opptatt av dette med, og det er vi også helsetilbudet til transpersoner. Det har jo vært mye skriverier om dette nå, og vi vet at dette ikke funker. Vi vet også at vi fikk en rapport for 4 år siden, som ikke er fulgt opp. Vi vet at helseministeren er ute og sier at nå skal helsedirektoratet følge opp dette. Men det er jo litt sent, altså vi har jo hatt anbefalingene lenge. Det burde vært mulig å få noe til å skje for lenge siden. Og noe av det aller viktigste som vi i den grad, dere er redde for å si hva som er viktig, og jeg er også litt redde for det, men noe som er viktig er i hvert fall dette knyttet til diagnosen psykisk lidelse i forhold til transseksualisme. Det er helt utrolig at vi har på en måte det i dag. Der har vi Danmark som nettopp har endret på dette. En konservativ regjering i Danmark som har gjort dette, uansett hvilke farger regjeringen har, så mener vi må utfordre på dette og bare si at dette må man bare få i orden. Det er ikke vanskelig. Så det å få til et ordentlig, helhetlig, godt pasientforløp for hele lokale førstelinjetjenesten til den regionale spesialisthelsetjenesten er avgjørende på dette området. Og det vi vil gjøre er å invitere til en fagkonferanse, ikke sånn 100, for det har vi ikke ressurser til, men en mindre fagkonferanse om dette temaet, hvor vi får med fagkunnskapen, men også for det etterlyste du også, tror jeg vel, hvem er det man snakker med, og hvor vi får med helheten i de som trenger helsetilbudet til å være med nettopp i den dialogen. Helt til slutt så har jeg lyst til å si at det, og det var flere som var inne på det, og du var inne på det, dette med asylsøkere og migranter, og jeg har vært ute og besøkt miljøer som forteller ganske brutale historier om hvordan den virkeligheten er. Unge mennesker som er søkende, usikre og blir utnyttet, og også personer som opplever, som dere snakket om, brudd i et behandlingsløp, som har enormt store konsekvenser.
Der vi nødt til å sørge for at vi har, du sa det, strakstiltaket ditt, men kjempegod, vi skal virkelig respondere på det. Kunnskap, kunnskap i det overordnede fagmiljøet, men også kunnskap om mottakene. Og det, jeg vet at det litt sånn, det vanskelig, men vi må på en måte få fram de konkrete eksemplene, for jeg tror når de kommer frem, så skjønner folk hvor brutalt og uholdbart dette er. Og så må vi selvfølgelig helt til slutt sørge for at vi har gode systemer for familieforening for de gruppene vi her snakker om. Folk som er glad i hverandre og er i familie skal få lov til å være sammen. Så, bare liksom overordnet, helt til slutt, Helle har sagt, og jeg har lyst til å si det igjen, at vi har få saker er ikke det samme som at det er lite diskriminering i dette landet. Og det tar vi med det aller, aller største alvor, og vi skal jobbe systematisk med det. Mer uten enkeltsakene, så lover jeg at vi har kapasitet til å gjøre en skikkelig jobb på dette området. Vi må bare jobbe litt mer single ut strategisk og systematisk, og jobbe godt og konkret med de fagmiljøene og de interessemiljøene som er der ute. Så med dette så vil jeg bare si en god prat til alle sammen, og takk for at dere kom til deg i dag.